Hvis jeg ikke hadde hatt telefon, så hadde jeg klart meg akkurat ett minutt. Fordi jeg hadde savnet sosiale medier og vært tilgjengelig hele tiden. Jeg bruker egentlig alt som er av det ungdommer bruker. Vi bruker mye tid på sosiale medier. Ja. Instagram, Facebook eller Messenger. Facebook og Snapchat. Vi bruker mye Snapchat og Skype. Facebook, Snapchat, Tinder. Alt egentlig. Skal vi alle være med på Snapchat? Ja. Helt galt, se på det bildet. Det er på en måte blitt en del av livsstilen, vil jeg si. Vi har jo vokst opp med det. Hatt det fra vi var små. På 80-tallet så var kanskje barna mer ute. Hvis jeg skulle beskrive ungdom i dag... Kanskje usosiale? Ja, men samtidig sosiale, siden det er liksom de sosiale mediene. Det jo. Sosiale på en annen måte, vet du. Ja. Ungdommen er blitt smartere enn den var før, fordi nå får vi vite hva som er viktig og hva som skjer i verden. Jeg føler at du er på så mange flere steder enn det ungdom var på 80-tallet. Det tar veldig mye av tiden min. Men man får jo mye god informasjon også. Altså, hvis jeg lurer på noe, så tar det meg ett minutt å finne ut av det. Jeg synes egentlig at det er en veldig positiv ting for vår generasjon, faktisk. Mm. Jeg synes det er litt trist at vi alltid må dokumentere alt. At man ikke bare kan gjøre noe uten at man skal ta bilder, og at alle andre skal vite hva de gjør til enhver tid. Hvor mange snap har du sendt siste året? 69.653. Jeg skjønner hva du bruker tiden på.